Fyrst, så vil jeg fegi nøyta høve til at innskje ødlun, bægi borstri og heima, en gledelig jól og eitt av herranon signa nýggjár. Jólaevangeliet, som vi vanliga kallar til frasøkna, som vi öll høyra oppi flere fyrir hesa tøyna og Arnon ta og Herren Jesus ble føtter, tidsin ur Lukas evangelium, men Matteus hever eisen av frasøkna ta og Herren Jesus ble føtter og hos jo i hetta jak fyrir seg. Og i Matteus evangeliet får vi ta en ørvise, en vinkel lustan. Jóskastaren tja Matteus meira ivra Josef, papa Herren Jesus, enn han i Lukas evangeliet. Og i Matteus evangeliet sudja vid hva det rørte seg innan Josef hesa tøyna og Herren Jesus ble føtter. Maria, trolova i hans herra, hon var våren vid baden, og det var utan at Josef hei veri henne nær, og i tøyne, og i de samfellan som de levde vi, og de taimon kåren og de var født under, så var bare eitt at gjerra til honom. Og som vi leser teksten til Matteus, så det eisen sannlukt at han avgjeren langt var tidsen. Josef atleia skiljast fra Mario. Men let oss lesa teksten til Matteus her i evangeliet, kapittel 8, fra vers 18 til 25. Vi føying Jesu Krist gjekk så til. Maria, mor hansara, var trolova ved Josefe, men året de kom saman, rønde sånne vera vid baden, vi heila i andanon. Men vi til at Josef, mor hennara, var rattviser og ville ikke gjøre henne til skammar for allmenninge, atle han løgnelia er skiljast fra henne. Myen han hugsa om hetta, vusti angel herra seg fyrir honom i dreimi og seie, Josef, soner David, øttast ikkje at ega til tun Mario, konu tuna, tui te som i henne gite, av heila i andanon. Hon skal eia son, og tu skal kalla navn hansara Jesus, tui han skal frelsa folk sutt fra syndon tarra. Alt dette hendte for at det skulle genge ut som tala av herranon vi profeten som sier, Modjen skal være vid baden og eia son, og navn hansara skal være kalla Immanuel, som utlagt god vi okkon. Ta i nu Josef var vakna av oppersvågne, gjørte han som angel herra seg avlagt honom, og tog til sin konu søyna. Men han helst ikkje til hennara, fyrren hon i 8 sønn, og han kalla i navn hansara, Jesus. Til som fikk Josef av brøyta hugsan og geng imot i öllum tøy som mentanen, tøyarandanen, hugsanen mellom folk og til som han sjálfur helt var til at han hørte god tala. Etter god hei tala tegur Josef en store avgjer og til at han lusta etter gode og gjør det som han sier. Og her vi tjekkan imot i öllum tøy, som öll hans har samtøy, helt, og meinti at han åtti at ha gjørst. Hva er hent om Josef ikkje hei tidsi seg avgjerna? Det kunne vi da gå grunden ikkje vita, men liv hans har hei veri omedelig nek varvis. Det kunne vi ikke forstafesta. Vi har vært året Guds lujen, opplevde Josef, jeg var pastor av Betlehem, og søvnig ta i heimsens frelsare ble føtter inn i henta heim. Han opplevde hiraner, vismennar, flutjanna til Egyptalands, heimkomna atter. Han opplevde løyve som tympemaur i Nazaret, og hetta, og ikkje minst hetta, at vera jøriske pape Jesusar, og såleis oppleva løyv hansara av fremsta bunch. At oppleva løyv Jesusar fra å være nøyføyinger i Betlehem til å være en unge maver i Nazaret. Alt byrja i da henda morgenen, ta god tala til han, og han tok en avgjør å gjøre som god sier.
Vi kommet til endan av 2016. Og tog det opplagt å spyrje hendt spørringen, hva har vi god tala vi til om i 2016? Vi gjør vel ui a grunta og handa spørningen. Hva har vi god tala vi med om i 2016? Jeg tog eira fyrtje vankron og gjør det her året og valgte her skia. Jeg tog ikke skalt skiljas fra tjunafellan som du annars gonger og huksar om. Jeg dobbeltlivet som du lever ikke høskar seg enn godsbatne. Her han talar vidt om hetta at han kunne elska samkomna og kunne djeva seg fyrir hana, så ei to eisne at elska hana. Her han tåsa vidt om at tus med godsbaten eier a leta til døypa. Her han talar til hjertat ut om alla hesar millioner av menneskjon som enn liva utan vagn og utan god, tog de enn ikkje av hørst om Jesus. Her han tåsa til tøyn om tina ræfestingar i løyvenon, og at du ikkje gjeve gode til og i hannas hånden eier. Etla, kanskje taler han til tøyn om tina synd, og at du ikkje hånden kan få fyrirgjeving og et nytt liv. Hva du god tala til tøyn om i 2016? Josef, han struttest. Han var i en øyelig dilemma, Josef. Han var to over mittel hesebæge, hva alt innan ui honom sier at han skulle gjøre, og så hetta som god be han gjøre. Han valgte å lust til det gode, og til avgjørende enkla han omgantøy. Og Josef opplevde hetta som så mange tro etter, av frier gods som styr opp med alt vid, fyllte hjärsta hansara. Han nytta lydde at halda jól til at heimsens frelsar ble føtter, og sjálfur færa fortapt, til heimsens frelsar ikkje tøyn frelsar. At hatir halda jólene, og så ikkje vilja færa til han og seie, kom til moin, öll tid strevast og hava tungt a bera, jeg skal djeva til kvilo, Tætje åk mot atikken og lærja mer, til spekfører og eimrugra hjärsta, så skulle de finna salen tykkara kvilo. Tætje jo lytla meining. Som vi hugsa om jólene, og at heimsens frelsar ble føtter i heimen, lærte jeg også eisni hugsa om at hesen heimsens frelsar kan være mun frelsare, tui i hørte han og i Jack hans lei, så vera til jeg sannon eine gledelig jól. Amen. Hevur ruinir her og foldum, taka fri og sanna gleði givet her. Hevur du nå funnet kvilo, under fram som du i heimsins hus fær. Leitar du i London etter troi som der frien gjeva kan. Herren Jesus dreier stendur tæt, må det honom trykva han. Neldur og en kross, der han eina styr i luiva finna tær. Neldur og en kross, der fulltjær styret til han røpt i her. Der nøye gods til syndaran av krosset, der åpen bera der, og henda nøyer av vi, av krossan neldur der. Vi søkja heimsens brunnar, langt bostur du i synda myrskre får. Og du varst at fire gode, og hans vasade i synda skuld og en stå. Her bedeta stora stige, Jesus alltid, der nakla mest av hånd. Han skal